Jeg tror jeg har klart gjennom mine tidligere foredrag på andre fagutvalgsmøter å overbevise dere at fiskevandringer er ganske viktig for å opprettholde sunne, friske fiskebestander. Og nå har jeg tenkt å snakke litt om et innovasjonsløp vi hadde, som bygger på den tverrfagligheten som Jonas nevnte i senteret, nemlig ledegjerdet i Mandalselva. Dette er et resultat av en ny match mellom noen nye partnere, folk som har peiling på fiskeadferd og de måleinstrumentene fisken har i kroppen sin for å registrere relativt detaljert vannstrømmen omkring dyret. Og den kunnskapen som vannkraftingeniørene har jobbet med i alle de år, nemlig hydraulikken, for å skjønne hvordan man skal bygge gode kraftverksmaskiner. Og det møtet der, det skjer jo på grunn av Hydrosend. Og resultatet av det her, det ser vi i den første lille testen på her. Det er et to element, til sammen syv element, flytebrygger som skal legges ut i Mandalselva for å berge laksesmolten på vei ut av det her vassdraget. Så jeg skal komme tilbake litt om bakgrunnen for det. Det grunnideene har jeg startet med de to studiene som jeg snakket om dere om før, nemlig de studiene i Laudal i Mandalselva og ved Bjørsetdammen i Orkla, hvor vi begynte å se på fiskens adferd. Og har vist dere før sånne plott hvor vi lager ved hjelp av triangulering og telemetri, da lager sånne vandringsspor til smolten når den forlater elva om våren. Og hvis man ser på de to figurene her, her er kraftverksinntaket i Mandalselva, Laudal, og her er kraftverksinntaket og en slisse som fisken må passere i Bjørsetdammen. Så ser man bare ved å se på de plottene, så ser man et mønster hvor at fisk som kommer inn på samme sida som kraftverket har en mye større sannsynlighet for å ende inn i kraftverket enn dem som kommer inn på motsatt side. Spesielt tydelig å se på den Orkla-biten. Og da begynner vi å se et mønster som er interessant. Og hvis vi da setter opp sånne hydrauliske modeller for grann der, og ser på hvordan går egentlig vannstrømmen her, så ser vi at vi kan forklare det mønstret med at fisken i hovedsak da følger vannstrømmen. Og vi har laget noen statistiske modeller som forteller oss når den følger vannstrømmen og når den kan avvike på vannstrømmen. Og det der har vi da brukt i en publikasjon som Marcel var med og laget for noen var feil artikkel, men for noen år siden, hvor vi testet ut ulike typer tiltak i en datamodell. Hydraulikken er, vi vet hvordan fisken bruker hydraulikken når den vandrer, og da kan vi forutsi hvordan den vandrer og sette inn ulike tiltak. Og av de tiltakene vi testet ut i det modellarbeidet der, så var det to som kom ut som ganske spesielt interessante ting, og det ene var å sette opp et sånt lensesystem, altså ved å tvinge fisken over, og det andre var å sette opp et ledegrind, en grindløsning. Og jeg skal ikke gå i detaljer på det systemet, det har ikke tid til i dag, men det som er problemet med lenser, at det forandrer egentlig vannstrømmen. Og du får en vannstrøm ned under det her gjerdet, og fisken, har vi vist, følger den. Det betyr at å sette opp sånt gjerde egentlig har liten effekt, fordi at fisken vil fortsatt gå inn her, følge hovedstrømmen, dykke under og gå inn i kraftverket. Ser de, ok. I det nederste så har vi satt opp et gjerde som da i liten grad påvirker det store globale strømningsmønstret, men som med tanken da skal sortere fisken bort fra, og sånn at den leder over i den hovedstrømmen som går forbi i stedet. Så det var en av de tidligere tankene. Og så er det jo sånn at i Hydrosend-familien har vi jo et fantastisk samvær og et fantastisk kollegium av folk fra bransjen, folk fra forvaltningen og folk fra forskjellige fagdisipliner i forskningen. Og det er et grunnlag for å tenke nytt og komme frem til nye gode ideer.
Vi ser, og vi har hatt et par sånne workshops, tverrfaglige. Og det her et bilde fra en av de workshopene hvor den galeste av alle gruppene vi hadde. Vi hadde en 3-4 grupper. Og her sitter da, kjenner dere igjen folk fra vannkraftingeniørsida og folk fra bransjen. Og folk som har peiling, masse peiling på fisken og dens måleapparat og dens adferd. Og den gruppa her, som sagt, det var den mest ville av de gruppene hadde på det her workshopen. De begynte å snakke da om det her med turbulensvirvler, som vi har en del kunnskap om at fisken kan måle, registrere, og han liker noen turbulensvirvler, og han misliker andre sterkt. Og det kan vi bruke til å lede fisk. Og det har blitt snakket om flyvinger og andre måter å lage sånne turbulensvirvler, turbulensgenerater, tror jeg vi kalte det, Ole Gunnar. Og samtidig så hadde vi gjennom internasjonale nettverket kontakt med en del sveitsere. Vi fant ut at der var det mange gode ideer. Så vi arrangerte et felles workshop i Zürich i 2019, tror jeg det var. Fordi at vi lurte på om de også hadde noen interessante ideer knyttet til det her. Og det viste seg at det hadde dem. De har jobbet en god del med forskjellige sånne design på stavene i sånne grinder. Og har kommet frem til noen spennende resultater, spesielt knyttet om det de kaller angled bar og modified angled bar racks. Altså de ser på hvordan hydraulikken blir når du vinkler disse stavene i et grindsystem på forskjellige måter. Og de er kjempeflinke på hydraulikken, ikke fullt så flinke på fisken, men til en del så har vi steket opp på fisken, så det var en veldig bra match det også. Så da tok vi med oss ideene der, så begynte vi å drodle. Kunne vi? Gikk tilbake til Mandalsselven og laget et system hvor vi da kan få fisken ut av den strømmen som går inn i sluket her, som er kraftverket, og over den strømmen som fører den forbi kraftverket. Og så var vi så heldige at arbeidspakke 1, Leif Lia, han hadde lyst på ansetten, fikk penger til å ansette en ny stipendiat, Halvor Kjærås. Og han satt vi sammen med oss til å begynne å se på, kan vi lage et ledersystem? En ledergrind, og hvordan skal vi i tilfelle gjøre det? Og han kjørte masse hydraulisk modellering for å regne ut på hvordan skal vi plassere en grinda, sånn at vi fikk den rette vinkelen på vannstrømmen inn mot en grinda, og hvordan skulle vi vinkle de enkelte stavene. Nevnte jeg samarbeid med bransjen også. Her er Edgar Ommundsen fra Agder Energi, som da laget den første siste av hvordan en sånn ledeordning kunne være. For der skal du flyte på vannet, og samtidig skal du ha en ganske tung grind som henger under, som da skal lede fisken. Så jeg har den første siste fra Edgar. Så vi drodlet videre på det i samarbeid mellom i en relativt stor gruppe. Og så er det også sånn at Sweco er også partner i Hydrosen. Og vi visste at det er flinke folk der, så vi ba dem og betalte dem for å jobbe med det her videre og utvikle det her til noe som begynte å nærme arbeidstegninger. Og vi fikk noen sånne prinsipper for hvordan man kunne løse det her teknisk. Og så kommer vi jo til et stadium at vi da nå begynner å nærme oss en fase hvor vi faktisk må bygge noe, og da trenger man et selskap for å gjøre det. Agder Energi, de utlyste en konkurranse. Og vinneren i konkurransen til å jobbe med det her var et selskap som heter Steise. Steike gale ingeniører i Sirdal, som tror jeg det står for. Og det var en fulltreff, må jeg si, på valg av selskap. De er kreative, og de er veldig interessert i nyskapende ting, og veldig interessert i å se om det her kan utvikles et produkt som de kan selge. Og sammen med oss og Agder Energi så utviklet de en søknad til Innovasjon Norge og fikk midler til å videreutvikle prosjektet her. Og det ble da laget arbeidstegninger. Og i juni i år så kom de med det første 2 av 7 elementer. Her er fra de lastet av de små ankrene som jeg hadde sett for meg, som ikke var så små ankre. Og her er fra man begynner å montere dem her. Her ser dere grindene i opposisjon, og her kom flere ledere fra Agder Energi. De er veldig entusiastiske på det prosjektet her. Så her var det vel 3 ledere, tror jeg, som var med på denne befaringen, hvor vi putter alt med båten for å se på det her første 2-an. Og her ser dere stabile, fine flåter.
med da de grinnene. Og her er også forskjell til og med på å måle hydraulikk. Nå har alle gjort det hele mitt liv før, men det var morsomt å være med på. Og her ser dere litt detaljer fra de to elementene vi har montert. Jeg skal peke litt nå, så unnskyld til dem som ikke ser pekingen min på Teams. Men det som Steist har gjort, er modifikert til rensksystem, som består av skrape med pinga, som da går inn i grinnelementene, og så har man en enkel hånddrill da, som hever opp til her, og da kvitter seg med brasket. Og så er det da de her vinklingene av de her mot strømmen som da skaper mikroturbulens, som gjør at du får en strøm langs gjerdet. Og det har vi nå verifisert med målinger at den dominerende vannstrømmen her går faktisk langs grinda og ikke gjennom grinda. Og det er kriterier for god fiskeleding, at strømmen langs er sterkere enn strømmen som går gjennom. Og jeg skal bare nevne det at det her er et forsøk nå. Da. Det her skal installeres til våren. Og vi skal gjøre forsøk med fisk i mai til neste år. Men Agder Energi prøver å få noen driftserfaringer fra det her, så de ville være interessert i å få testet det rensksystemet. Så de dro da nedover og hentet masse brask fra varegrinna si, og så dumpet de oppstrøms. Og det gikk ikke så veldig bra, fordi at ikke noe av det her brasket festet seg på grinna. Så jeg fikk aldri testet grinnrenseren. Det skjedde det som egentlig skal gjøres når brasket gikk ned mot grinna, og så bare fulgte pent og pyntelig langs grinna og forsvant nedover. Og litt tilbake til den gale gruppa da, som tenkte høyt om flyvinga, turbulens og sånne ting. Det har vi nå tatt videre i en ny søknad til Forskningsrådet, hvor vi ikke bare skal jobbe med grinner, men begynne å fri oss helt fra det grinnkonseptet, men å lage andre strukturer som skaper den turbulensen som vi vet at leder fisk eller skremmer fisk, avhengig av hva vi ønsker. Så det har vi stort håp om vi skal få til nå, og da kan vi virkelig jobbe med høytflyvende ideer med et bra risikoprofil, men også et stort potensiale. For det her er utfordringer som store deler av Europa jobber mye med. Når kraftverkene blir over rundt 90-100 kubikk, så finnes i dag ingen tekniske løsninger som fungerer godt for å lede fisken forbi. Takk!